Da vil jeg bare si at grunnen til at Høyre ikke støttet det forslaget, var ikke for at det var noen motvilje mot bedre samarbeid, men fordi at vi så ikke at modellen var den som var best mulig, samt at vi vil ha det vurdert i en helhetlig sammenheng i en stortingsmelding. Jeg har lyst til å takke interpellanten for en viktig debatt som han har reist. Det er garantert sånn at organiserte kriminelle kommer til å bruke moderne, nå det ikke så moderne lenger heller egentlig, såkalt moderne tekniske hjelpemidler til å begå kriminalitet. Ved at butikker, ved at selskaper blir bedre sikret, så blir enkeltpersoner og det svakeste ledd mer og mer attraktivt. Jeg synes det var i hvert fall nyttig at også representanten Michaelsen og Hagebakken tok opp perspektivet knyttet til hver enkelt av oss. Jeg tror den største trusselen for enkeltpersoner at det kanskje fint å være litt naiv. Man tror ikke så vondt om andre, men det en stor utfordring. Ta et eksempel. Det var altså en messe om datasikkerhet, hvor nærmere 30% av de som var på den messen om datasikkerhet, valgte å taste inn personnummeret sitt for å delta en konkurranse på en skjerm som stod satt ut i lokalet, på en messe om datasikkerhet. Det sier jo noe om hva vi villige til å gjøre, bare for å få en liten kjapp gevinst, og ikke tenke over faktisk hva slags risiko vi utsetter oss for. Når det gjelder ID-tyveri, så det også et perspektiv å ta på at det kan kanskje skapes et A- og B-samfunn. Jeg registrerte plutselig at min boligforsikring via DNB Nord og avtale med akademikerne, nå inngår plutselig ID-tyveri i den forsikringen. Men jeg helt sikker på at andre som ikke har sterke fagforeninger i ryggen, har tilsvarende avtaler og har muligheten til å kunne få den hjelp hvis man blir utsatt for et ID-tyveri. Myndighetene heller ikke godt sikret mot ID-tyveri. VG-netts oppslag om sikkerheten knyttet til at hver enkelt av oss representanter har fått utdelt en iPad uten noen som helst opplæring i forhold til sikkerhet, jo noe som egnet til å skape en viss interesse og diskusjon. Det kunne sikkert vært nyttig å sett hvor mange av oss som flinke nok til å ta vare på sikkerheten vår. Det kan godt tenkes at det har vært nyttig å ha en liten spørreundersøkelse på hvilke sikringstiltak hver enkelt av oss som faktisk sitter i landets nasjonalforsamling har gjort i forhold til å verne oss selv, Stortinget og de eventuelle dokumentene man kanskje får på mail fra regjeringsapparatet hvis man sitter for et regjeringsparti som ikke burde komme ut. Høyre ønsker en egen stortingsmelding. Jeg tror det nødvendig, på samme måte som vi hadde en stortingsmelding om organisert kriminalitet, for dette en så spesiell måte å bedrive kriminalitet på, at jeg tror vi trenger en egen debatt om det. Interpellanten var opptatt av at det en manglende koordinering til dels i det offentlige. Jeg tror man skal ta inn over seg den kritikken som, om den ikke kommer ut offentlig, så vet jeg at den fremføres overfor ulike embetsmenn, ulike departement, fra større næringslivsaktører, for eksempel på norsk sokkel, som føler det vanskelig å finne ut hvem som har ansvaret for hva, og de føler seg hensatt til å holde på litt på egen hånd i forhold til å sikre for eksempel store oljeinstallasjoner i havområdene våre, i manko på skikkelig oppfølging, og ikke minst rask handling fra det offentliges side på en koordinert måte. Vi kan jo stille oss spørsmålet, en mann greide altså 22. juli å sette ekstremt store deler av Norge ut av spill. Da kan vi stille spørsmålet, hvis flere, langt mer koordinerte, kanskje enda mer, fortrinnsvis mer oppegående personer som samarbeider, greier å sette store systemer ut av spill som kan regulere vitale samfunnsinteresser. Jeg glad for at vi diskuterer en strukturdebatt i forhold til samfunnssikkerhet. Jeg tror det viktig at vi ikke nå bare tenker 22. juli-kommisjonen, at vi løser noen problemer i forhold til den type form for terror, men at vi diskuterer også måten vi har strukturert med de ulike enhetene som skal ta vare på vår sikkerhet. Et spørsmål om vi bør vurdere å få til et nærmere samarbeid, kanskje en sammenslåing av NSM og PST. De har til dels overlappende oppgaver. Det eksempler på at man sitter på hver sin tue, ikke samarbeider så tett og nært, selv om man egentlig har svært mange av de samme oppgavene. Og jeg ber om at statsråden i forbindelse med en forhåpentligvis stortingsmelding vurderer det spørsmålet, også om en sammenslåing av NSM og PST, som kan være et bidrag til å sikre mer slagkraft av de ressursene vi har.